få sukkerdøy og du skal få lade. Ja, riktig god torsdag. I går så var det jo nydelig vær her med sol fra skyfri himmel. I dag så startet dagen med nok så mye skyer og nok så mye vind. Men nå ser det ut som vinden er i ferd med å løye, og solen er i ferd med å bryte gjennom og fjerne dette her skydekket. Så det ser ut til å bli en bra dag i dag også. Så vi får håpe at det fortsetter med bare gode dager fremover. Vi får se langtidsvarslet. Så kommer vær i Stavanger og kaffebloggen. Ha en riktig god dag. Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Her er ikke engang hundene ute, etter de en oversendelseskommentar til disse bildene fra Stavanger. Det ser noe skikkelig grått og trist ut. Og så er det ikke noe særlig håp for noe bedre vær. Det skal rett nok være bra vær på lørdag da. Men bortsett fra det gode været på lørdag, så skal det slutte å snø i dagesvis og være surt. Huff, huff. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det er riktig god morgen. Ja, det har blitt en overskyet dag. Start i hvert fall overskyet. I går hadde vi jo bare en nydelig dag. Sånn som har lyst til å ha hver eneste dag. Sol fra skyfri himmel. Noen ikke kjempevarmt da. Men på dagtid helt ok. Ble det litt kaldt på kvelden da, tror jeg var nede i 12 grader på veien hjem fra karaoken i går, men det er ikke så farlig det, for det er jo midt på vinteren holdt jeg på scenen, og det er jo ikke skikkelig sommer, det er i hvert fall vår, det er det beste vi kan si om det. Og så er det jo bedre enn i Stavanger da, for i kommentarene til disse bildene så står det at her er ikke engang hundene ute, så grått og trist er det der. Jeg sa at det ikke skulle bli noe kaffeblogg i dag, men så er det en del som har skrevet at de finner ikke det der en bokprat med Monsieur N. De finner ikke det. Det vil si, de finner det, men de finner bare versjoner som ikke kan spilles på mobil. Så, bare for å gjøre det litt lett da, så kommer det en versjon her som kan spilles på mobil. Og så etter det så kommer det... et eller annet annet, jeg vet ikke helt hva, jeg husker det ikke i farten, da får dere bare se. Men her kommer i hvert fall en sensurerte versjon som kan spilles på mobiltelefoner av bokprat med Per Inge Torkelsen fra Løgnasnas
Løgnasilaget var det skulle uttales, ja, sånn var det. Ok, god fornøyelse. Velkommen til Bokprat. Dagens gjest er kjent som blant annet frontfigur i Løgnaslaget, som klovn, som skraphandler, som tryllekunstner. Men Per Inge Torkelsen, det er et faktum at du har solgt over 100 000 bøker. Ja, ikke det fint? Og det er det ikke mange rogalendinger som har gjort. Nei, det er nok ikke det. Så jeg skal ikke klage på det, jeg er fornøyd med det. På to forlag, Rokon forlag, som er et lokalt forlag, og Det Norske Samlaget. Ja. Størst opplag hadde du for noen år siden med Den Store Stygge Idrettsboka. Ja, og det tror jeg ikke jeg får igjen. Den solgte jo over 30 000. Så det tror jeg ikke opplever en gang til. Men da ble jo masse rabalder om den, og det medførte stort salg. Og pluss at det er jo et emnetema som veldig mange er interessert i. Og du hadde en glimrende PA-agent for den boka. Det hadde jeg også, spydkasterinne. Og jeg følte meg som spydfanger i lange perioder. Men det hjalp nok også på salget, for å si sånn. Jeg tror nok det. Pluss at det var mange ting som hjalp på salget der. Folk ble jo veldig sinte. Og så var det veldig mange også som syntes det var jammen på tide at noe begynte å skje ut idretten. Så jeg startet jo en bevegelse og folkebevegelse mot idrett. Så kjapt fikk 1000 medlemmer. Så la meg ned den noen år senere og delte ut pengene til musikkorps og sånt. Og det var også en fornøyelse å gjøre. Fire år etterpå, Per Inge, er du en idrettshater? Ja. Du har muligheten nå til å si at... At jeg trimmer voldsomt og liker startsprang. Nei, jeg synes idrett er noe. Jeg blir mer og mer kvalmen snart bare hva ord i idrett. Altså, spesielt når du ser på alle pengene som går til det, at folk er så fokuserte på enten det snakker om å slå hverandre i ansiktet, eller hoppe 2 meter i luften, eller... Så på en måte er det for dummen og trist. Og så synes jeg selvfølgelig det er tragisk at over 50% av kulturmidlene går til noe sånt. Altså, tenk deg å ta 5 milliarder fra idretten og drysse rundt på speider, på kristne organisasjoner, på folkstand på frimerker, på amatørteater, på sangkor, på musikkorps. Musikkorps har ikke råd til dirigenter engang. Du fikk veldig sterke reaksjoner på den boken. Ja. Nå er du aktuell med en bok som har fått titelen Den Store Norske Begravelsesboken. Mm. Det er også et kontroversielt emne. Venter du de samme reaksjonene på denne boka? Legger du opp til å få sterke reaksjoner på denne boka? Nei, jeg legger ikke opp til det, men jeg regner med å få det. Det er et veldig ømfintlig tema. Det er det. Spesielt virker det som at en del eldre mennesker sier, uff og fy, er dette noe å skrive om? Det er før de har bladd i boka, for å si det sånt. For det skal ikke være en vemmelig bok på noe vis. Det skal handle om humor i krisesituasjoner. Og jeg tror det er veldig viktig å beholde humør og optimismen, og i den type, den sammenhengen. Så selv om dette er i utgangspunktet en vitsabok, så har du behandlet emnet seriøst? Det tror jeg. Jeg har lest en haug med bøker og forberedt meg godt, og jeg har gått litt historisk til verks og sett på hvordan vi har behandlet alvorlig syke tidligere, og hva vi gjør nå. Jeg synes jo det er tragisk at du plasserer de eldre nå på hjem, helst så langt vekk at du ikke skal kunne besøke dem engang. Og det vanlige nå er jo at du får en telefon fra et sykehjem om at nå er din far død.
Du skal ikke mange år tilbake i tiden før det var helt vanlig at de som døde hadde de nærmest rundt seg. Men, det skjer mest ikke. Tror du at denne boken vil skape en debatt om disse tingene, om det å være redde for å dø? Og... Jeg håper det, for å si det sånn. Jeg prøver jo å velge humor litt fordi humor er viktig, og fordi at jeg håper da gjerne kunne få litt flere lesere, skrive litt morsomt. Og blir det en debatt i tillegg, så er det flott. Dette var en bok som jeg nesten ikke hadde lyst til å skrive. Jeg har aldri følt det så nærme et kall før. Denne boken må også få ut. Jeg har mistet både far og mor selv, og opplevd en del sterke ting der. Jeg tenkte, denne boken må jeg skrive, uansett, liksom. Og så skrev jeg den. Apropos det å miste far og mor, hva hjem kommer Per Inge Torkelsen ifra, som har en så mangslungen bakgrunn? Kommer, forstår vi, fra et veldig trygt og godt hjem. Mor mi var, liksom, bare snille. Mor mi var den som stilte opp alle veier, jobbte, hadde fulltidsjobb i tillegg til å være husmor. Og var på en måte bare grei. Jeg tror aldri jeg har hørt mor mi si et stygt ord om noen andre mennesker rundt henne. Jeg tror ikke det. Faren var da skraphandler, pluss at han i 15 år var Jehovas vittne. Som hadde jo en del artige debatter når jeg var i puberteten. Og jeg var med, jeg går på møter i rikets sal og sånt, men fant ut at det var ikke så mye for meg. Var du med og bankte på dører? Nei, det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Men etter far min, så, når han døde, så fant jeg hundrevis av eksemplarer av Vakthårn og Våkne opp, og bøker fra Jehovas vittner, og jeg har lest massevis av det der. Og jeg har sett 4000 tegninger, tror jeg, av hvordan det er i himmelen. Og der ser det ikke festlig ut. Så jeg håper Jehovas vittner tar feil, for å si det sånn. Den himmelen som de tegner og forteller om, den vil jeg ikke jeg kan, nei. Hvis vi... Nå har vi vært litt i barndommen. Hvis vi går litt fremover, i 1968 ble det gjort et sensasjonelt arkeologisk funn i Stavanger. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var Stavanger Museum vel som stod for den svære utgravingen midt i sentrum, der som togterrassen er nå. Det var sommeren 68, husker jeg. Og så hadde jeg fått av far min noen kinesiske mynter som han hadde fått av en sjømann eller noe. Det var steingamle mynter, men det var ikke noe videre verdt. Men det var mynter som var godt over 1000 år gamle, mange av de. Og så var det ikke mitt forslag, men en kamerat av meg som foreslo at vi skulle ta noen av de myntene og plassere der så de gravde. Hoppte vi over disse sperringene lørdags ettermiddag. Så gikk vi rundt og snakket som om vi var arkeologer. Så plasserte vi 5 mynter der som vi holdt på grava. Så tenkte vi at det gjerne blir et lite oppslag i Aftenbladet etter. Det er litt løy dette her. Fortalte jeg til far meg noe, hva jeg hadde gjort, han syntes var løy bare. Så ropte far meg inn 2-3 uker senere og sa, nå kom jeg inn på her, så jeg hadde myntene dine i fjernsynet. Så var dagsforbindet altså kvart der for lenge. Det var helt vanvittig, på grunn av et sensasjonelt myntfunn i Stavanger. De hadde fått en ekspert sendt over med privatfly fra Oslo for å tidfeste myntene. Eldste var fra år 793, tror jeg, eller noe sånt. Godt over 1000 år gammel. Og disse myntene beviste da at Norge hadde kontakt med kineserne mange hundre år tidligere enn det de før hadde antatt. Og rente med myntene var kommet via de russiske elvene og Østersjøen og sånt. Og Stavanger Museum sendte ut telegram til alle universiteter i hele verden om dette myntfunnet, hvor Stavanger var plassert på kart nå i verden. Og så gikk det så langt i løpet av en dag eller to at man har planlegging nye ark i historiebøkene i den norske grunnskolen. Altså noen ark der ungene skulle slikke på baksiden og lima inn med noen nye opplysninger og sånt. Og så ringte da farvel til far til William, en kamerat av meg. Så ringte Stavanger Aftenblad og sa at det var tull. Da kom noen journalister og tog bilder av meg og myntene mine, hendene og sånt. Og så var det dementi i fjernsyn og den slags. Hvordan reagerte de, disse lærde da, som hadde nærmest begynt å skrive om historien? De syntes det var pinlig, for å si det sånt. Og de sa jo at det var utrolig flaks der man hadde plassert myntene. Og det var ikke rart at de ble lurt, for myntene lå i det rette sedimentære laget, eller hva det hette, et eller annet. Men det var jo pinlig dessverre for Stavanger Museum, så sånn sett var det litt, bittelitt flaut, og det var veldig vanskelig for arkeologene å ligge der og grave etterpå. Folk hev jo på bruskorker og femøringer til de, sånn til det mynt du kan finne her og sånt. Så det ble veldig mye mobbing av de som jobbte der, og det var ikke meningen. Men jeg synes jo det er et godt bilde på hvor lite som skal til før du kan trekke store konklusjoner, egentlig. Her prøvde du jo bevisst å lure folk. Ja. Men på slutten av 70-tallet truer du med å hoppe fra taget på Hotel Viking, nærmere 32 meter nede i et badekar. Var det også et bevisst forsøk på å lure folk, eller hadde du tenkt å hoppe? Ja, jeg husker far min. Jeg tror ikke han hadde psykiske problemer da, men far min var litt stresset og alt det galna jeg fant på.
Så det ringte en journalist fra Dagblad til far min kvelden før jeg skulle hoppe. Og så sier han, vet du hva sønnen din skal hoppe fra et hotell i Oslo rett ned i Bagdad? Ja, det gjør han helt sikkert, sier han. Så jeg tror han trodde at jeg skulle hoppe og drepe ham, jeg vet ikke. Nei, det var jo i forbindelse med tryllekunstnermesterskap. Og så handlet det litt om for min del, og hvis jeg hadde sagt at jeg skulle hoppe 3 meter ned og lande i badekar, så hadde jeg ikke fått trodd det. Men hvis du går til det ekstreme og sier, nå skal jeg hoppe fra den høyeste bygningen i Oslo og lande i badekar. Altså hvis du overdriver løgnene massevis, så tror folk det. Tore Torell var ikke spesielt blid på deg den gangen. Nei, han reiste rundt med en som heter Arne Berg som stuntmannsshow, og han mente at dette var en parodi og en hån mot stuntmannindustrien og den slags og sånt. Ja. Men det ble jo rabalder, det er jo for så vidt, og 6-7000 mennesker i Oslo, og de korket jo til hele Karl Johan. Trafikken stoppte, og jeg ble arrestert på toppen og fraktet til Møllergata 19. Og de snakket med Arne Huse med 2 uer, og fikk beskjed om at jeg var nødt til å søke om å være selvmord. Søkte jeg, så fikk jeg avslag. Og så reiste jeg ned igjen, for det var jo journalister fra hele Skandinavia. Finner og svensker og dansker, sykt med journalister. Så hadde jeg pressekonferanse i 13. etasje på hotellet. Og da var jeg happy for at det på en måte hadde gått fint, og at jeg ikke hadde fått lov å hoppe. Så jeg sa til folk at de kunne spise og drikke det de ville. Og det gjorde jeg også, spiste og drakk. Og så kom jeg da til slutt hovmesteren med regningen til meg. Og så hadde jeg jo ikke 5 år på, men det var helt steinblatt, ikke penger. Og det var en regning på 3000 kroner, sikkert, tror jeg. Og så sier jeg, bare stil på diplomis, sier jeg. Ja, det var fint, sier jeg da. Og dette var vel i 6-7-70. Jeg har ikke hørt en pift fra diplomis siden. Så jeg regner med at de har betalt en 3000 kroner. Det har jeg hørt på meg. Nå har vi hørt Per Inge fortelle litt om klovnen. Men i rettferdighetens navn så er politikeren i Per Inge Torkelsen sterkt fremtredende allerede fra unge år. Og det er en episode i Stavanger når den sterkt pro-amerikanske Vietnam-filmen Green Berets ble vist på begynnelsen av 70-tallet. Der var der det vi nærmest kan kalle for opptøyer, og der var du med, Per Inge. Det var med, det var første gang jeg havnet i fengsel. Det har ikke vært så mange ganger i fengsel, men da havnet jeg ikke i fengsel. Jo, vi var en gjeng med kan si, politisk radikale ungdommer, det bør man vel kunne si, som syntes at amerikanske propagandaen var kommet for langt. Altså, dette var en såkalt underholdningsfilm med John Wayne, som fremstilte amerikanerne som reddende engler, så kom drystene ned i fallskjermen over Vietnam og redda Vietnam fra den kommunistiske faren. Og alle vietnamesere var altså voldtektsforbrytere og selvfølgelig kopparete som skurker vanligvis er, og det var et sånt svart-hvitt bilde. Så en del av oss syntes var for galt at dette bare skulle spyes ut som en ren underholdningsfilm, for det var politisk propaganda deluxe. Og da var vi 40-50 stykker vel, som stilte opp i Folketeateret, som var kinoen da, og begynte å brøle og hyle mens filmen gikk, og gikk opp på scenen med noen transparenter og sånt, og forlangte at denne filmen skulle stoppes og fjernes. Og da kom politiet og arresterte oss, og hevde oss i fyklarresten. Satt med dere 3-4-5 timer. Og dette var begynnelsen av 70-tallet. Yes. Og i 1972 hadde vi den første store EU-avstemningen i Norge. Ja. Og da var du sterkt delaktig på nei-siden, selv om du vel egentlig var litt for unge til å stemme? Ja, det var det som var så trist for så vidt. Jeg var halvt år for unge til å stemme. Men jeg jobbet omtrent 24 timer i døgnet i siste perioden der. Og jeg husker de siste dagene var veldig pessimistiske. Om jeg var sikker på det skulle bli ja. Og jeg hadde Egenes bydel som mitt område. Jeg skulle prøve å frelse de på Egenes og få de til å stemme nei. Og det var ikke mye vits i når det kom en gypling med langt hår i pøsregnen ofte ringer på dørene og treffer grosserer på Egenes og skal få de til å stemme nei. Det var rimelig dødfødt, men jeg gikk fra dør til dør og ringte på og prøvde å argumentere og dele ut aviser og annen politisk propaganda. Og den kvelden når vi vant i 72, det tror jeg, da jeg sagt til kona mi også, selv om jeg gifte med henne, så sier jeg, det er den lykkeligste dagen i mitt liv. Da lå jeg hele natt og sang og jublet. Og syntes dette var en seier for folk, liksom. Jeg hadde sagt nei. Vi var enda selvstendige, vi hadde ikke solgt oss. Det syntes jeg var vakkert. Var gleden like stor i 92, altså 20 år etterpå, når du også var like aktiv, sannsynligvis? Ja, jeg var i hvert fall nesten like aktiv, og gleden var nesten like stor. Selv om jeg har blitt litt pessimistisk med tanke på dette såkalte demokratiet vårt. Folk ser jo at maktmenneskene og politikerne, de gjør hva de vil uansett folkeavstemninger og sånt. Som er jo nesten medlem nå, uten å være medlem. Jeg mener, Gro har jo
kan si mye om Gro, men han har vært en effektiv politiker, han. Og han har på en måte klart å melde oss inn i EU, selv om folket sa nei. Hvis vi ser på hva som har skjedd i lokale politiske saker gjennom de siste 25 årene, som folk flest har vært opptatt av, så vil vi finne igjen i avisutklipp på Per Inge sitt navn, der han representerer Venstre, har representert Unge Venstre, og denne bypatriotismen, Per Inge, den må være enormt sterk hos deg. Han er sterke, og det har jo forbindelse med, jeg kunne sikkert, hvis jeg var født i Ålesund, så har jeg sikkert hatt like varme tanker for Ålesund. Men jeg er født og oppvokst i Stavanger, og trives i Stavanger, og har stort sett alle vennene mine der, og familien der, og sånt. Og jeg tror det er viktig for et menneske å ha en lokal tilhørighet. Altså, føle noe for den lokale kulturen, for dette er røttene mine. Her er jeg født, her skal jeg bo, her skal jeg dø. Og gjøre det beste ut av det, for å si det sånn. Så jeg synes det er veldig viktig å ta vare på Stavanger. Det er viktig å ta vare på leketøy også. Du har lenge suslet med tanken om et leketøysmuseum. Kan du fortelle litt om det? Norsk Barnemuseum skal det hette. Og jeg driver og jobber med det. Nå er det jo trist i disse tider at de kommunale midlene har du rabblet helt for. Jeg forstår jo heller ikke hvorfor ikke staten kan hive 5 milliarder ekstra inn i eksempelvis eldreomsorg og helsevesen. Jeg forstår ikke logikken der. Men det at staten nå skal spare hundrevis av milliarder kroner, gjør jo at eksempelvis kommunen ikke har råd til å bevilge noe til Norsk Barnemuseum. Men der er ting på gang, der er sponsorer som vil ikke gå inn. Så jeg håper at... jeg håpet jo at vi før nyttår skulle ha 100% avklaring økonomisk og nesten kunne sette i sving. Jeg vil tro at om et halvt år så er det finansielle å fikse med Barnemuseet, håper jeg. Og at vi da kan begynne ombygging og sånt. Og at vi kan få et museum om et år eller to. Jeg tror det er veldig viktig det å ta vare på. Det skal jo handle om barns oppvekstvilkår. Det skal ikke bare være leketøy, det er en liten del av det. Men hvor vi også skal illustrere, vi skal, altså, gamle klasserom skal vi ha. Hvordan var gutterommet i 1966? Hvordan var barnerommet på Strand i 1920 år, og hadde de barnerom? Hvordan var barnerommet på Ledal i 1915? Hva tilbud hadde ungdommen før, hva tilbud har de nå? Hva er det så viktig? Når det gjelder de tilbud ungdommen får, hva er det som er på form av livet ditt, hva du trenger. Men blir dette et museum for voksne som har vært barn for 40 år siden, eller er det et museum for barn? Jeg tror faktisk at dette kan bli et av de få museene som har veldig vide appell. Altså besteforeldre vil kunne mimre og tenke at sånn var det når jeg vokste opp i 1920-30-40. Og foreldre kunne ta ungene med. Og det, museet skal jo også legge hovedvekt på aktiviteter. Du skal ikke bare gå og se på ting, men du skal få gjøre ting, altså du skal kunne aktivisere deg og lære noe via det pedagogisk. Og her har du gitt vekk hele din samling av leger, og ja. den var ikke liten. Nei, jeg har samlet nok så mye leger, og jeg har prøvd å konsentrere meg om norskprodusert leketøy. Ting som er lagt på Oppstad-fangeleir under kretsfengsel. Lærdal fabrikker hadde mistet venner, masse lokale leketøysprodusenter. Og Rogaland var det fylket der det ble produsert masse leker. Og det er jo lokal kultur. Det er jo bedre at de gir det vekk enn at det står i kjelleren min, og ingen får se det. Er det mye annet som står i kjelleren din, så ingen andre får se? For du samler vel på andre ting enn leketøy, har jeg hørt? Ja, det har jeg samlet på nok så mye forskjellig. Masse sære ting, for så vidt. Beste samlingen min er vel tegneserier. Det har det meste av det som kom ut på norsk. Så har jeg etter hvert, eller vi, har etter hvert en bra samling med ting fra Egersund fra Jangse. Fra Jangse var på kneg og sund. De lagde mye flott og vakkert, synes jeg. Så det har vi samlet en del på. Bob Dylan-plater? Ja, det har jeg vært hektet på. Jeg har nok så mye Bob Dylan. Jeg har vel Beatles komplett, tror jeg. Jeg var jo fullstendig hektet på Beatles en periode. Masse gamle LP-plater, masse gamle single-plater. Ja, ja. Cirka 1000 LP-er. Tilsvarende antall singler, kanskje. Så det er mye ting, og det er som systematiker, og det å ha system på all denne driten, det er tidkrevende, det er ikke lett. Du var på Bob Dylan-konsert i Göteborg en gang, og da fikk du store presseoppslag både i Rogalands Avis og Stavanger Aftenblad. Ja, det, jeg husker ikke hva presseoppslaget gikk på, men jeg husker godt jeg reiste på Bob Dylan-konsert i Morris' bil, og kona mi var med. Og vi skulle bo billigt og bo i telt, og det ga vi opp i det 2-3 netter og tok inn på dyre hoteller på slutten, for å pøsregne og sånt også. Men jeg synes det var stort å oppleve Bob Dylan live, det må jeg si. Opplevde Stones også i Oslofjord, det var tøft.
Hvis vi går tilbake til deg som tryllekunstner, Monsieur M var veldig aktiv i Stavanger i mange år. Ja, ja. Og det, navnet også er litt morsomt, synes jeg, for tryllekunstnere er jo generelt sett veldig lite kreative, så de heter vanligvis Magino, eller Magillo, eller Davido, eller Torello, eller Torell, eller Toreno, eller sånt. Og jeg burde da hette Peringo, det, eller Perello, eller sånt. Men så spurte jeg de jeg sammen med på, i klassen på Stavanger Katedralskole for gutter, om en eller annen kunne komme opp med et godt tryllenavn på meg, kunstnernavn. Så var det en som kom på Monsieur M, to M-er, det var litt mystisk det, så fikk han 20 kroner for det. Så reiste jeg rundt som tryllekunstner. Det var sånn jeg startet som artist, var som tryllekunstner. Venstremannen Per Inge, han har sittet i Stavanger bystyret. Stavanger Tungmetallforening, ja. Og han har vært med i skolestyret for Venstre, og i kulturstyret. Hva fikk du utrettet der? La meg stille deg de spørsmålene. Tok de andre politikerne deg alvorlig? Ja, det gjorde de etter stund. Det gjorde de faktisk ganske kjapt, synes jeg. Bortsett fra Rettedal, kanskje. Han kalte meg for konsekvent han med håret, sa han om meg. Rettedal. Og jeg mislikte jo Rettedal, selv om jeg ser i ettertid at han var en drivende god politiker. Og har gjort veldig mye bra. Så mislikte jeg den litt sånn autoritære, arrogante måten han drev politikk på og styrte. Men det var ikke mye jeg fikk utrettet. Jeg hylte litt. Og jeg fikk gjerne peke på en del saker som jeg synes var viktige. Men når det gjelder vedtak og sånt, og få noe gjennom, så fikk jeg ikke gjort noe videre, synes jeg. Men det Stavanger og bystyret også er jo et rent standpostrømsorgan. Alle de viktige sakene er avgjort lenge før det kom til bystyret. Så det er jo ikke sånn, hva er dette demokratiet, liksom? Jeg skal nevne to saker som du engasjerte deg i, som politiker. Ja. Ene var at du var for lønnet politikere når de kom, yes. Men du var mot at de tjente for mye. Ja. Det andre var at du leverte inn en såkalt interpellasjon i bystyret mot høyttalerreklame på stadion. Hva forhold har du til de tingene i dag? La meg si, når jeg satt i kommunestyret så jobbet jeg 15 timer i uke med å lese sakspapirer og sånt. I tillegg til at jeg var gifte, hadde unger. Fikk ikke 5 øre for det. Og det er vel en av grunnene til at jeg synes kvaliteten på politikere blir dårligere og dårligere. Altså, det er ikke gitt å være politiker. For det første så går hele fritiden vekk i totel og vass. Og så synes du at du får lite gjort som politiker. Og du blir bare utskjelte. Det er ingen som ringer til en politiker og sier at de gjorde en god jobb. De ringer til en politiker og skjeller den ut. Og det er veldig utakknemmelig. Og jeg tror hvis politikerne hadde blitt verdsatt høyere, så hadde du fått bedre politikere. Det er mest ingen som ikke sitter på Stortinget lenger en gang, for de vet de tjener mye mer i det private næringsliv. Altså til og med stortingsrepresentanter har lavere lønn enn en vanlig, si en direktør eller en personalsjef i et eller annet selskap. Andre med høytalerreklame gikk jo på at jeg synes jo at fotballkamper, jeg synes allerede da at de begynte utartet til, handler bare om penger. Draktreklame og høytaler, reklame der, og buer som selger skjerf og kassetter. Og, altså selve fotballkampene var allerede da bare blitt en liten del. De allerede da kalte det show, men det var bare blitt en liten del av bildet. Og jeg ble litt kvalmende. Det er en industri nå. Nå kjøper de spillerne og reiser til Tromsø og betaler millioner for spillere og sånt. Og det er blitt butikk i stedet for lek og kos og moro. Viking for meg er ikke viking lenger. Det kunne lyst godt hette Uddevalla idrettslag. For det er nesten ikke Stavanger folk på laget. Lokale koloritten har forsvunnet helt vekk. Når jeg var liten kunne du finne en Henning Aamodt på laget, eller kunne du finne en Egil Flinkenberg som keeper i Vidar. Han bodde rett ned i gata, han var tøft det. Ikke noe lenger. Men, så det du sier nå er at egentlig så er det deg revnende likegyldig om Stavanger har et topplag i fotball, bare de har lokale spillere på laget? Mm. Right. Jeg vil mye heller reise enn å se på Havøen. Eksempelvis enn å se på Viking, men jeg kan ikke se på noen fotballkamper, men Havøen er fra Tananger, og de har en del Tanangerfolk der. Men som politiker, Per Inge, ser du ikke viktigheten av å ha et flaggskip på idrettsfronten? Utad? Jeg tror det er veldig få turister som kommer til Stavanger, for det er mer en fotballklubb som heter Viking. Og jeg tror ikke det er ambassadørverksomhet, jeg tror ikke det er så viktig. Jeg tror det har vært mye viktigere å bygge opp Stavanger som kulturby.
Oljemuseet tror jeg kan være viktig for Stavanger. Norsk Barnemuseum kan være viktig for Stavanger. Det at vi har litteraturfestival, det at vi har humorfestival, det at vi kan ha majas, det at det er liv å røre på den kulturelle fronten, i mye videre betydning enn bare idrett. Jeg synes det er mye viktigere med Rogaland Teater enn 11 stykker som bringer et ball. Og jeg tror Rogaland Teater er viktigere for den lokale tilhørigheten og for arbeidet med kultur videre enn vikinge. Eller Ole Klemmesen. Ja, men skal ikke tvere dette her jo, mer med idrett, for vi vet hva syn Per Inge har på dette. Ja. Det jeg føler jeg kan konstatere allikevel på tampen når det gjelder denne bolken, er at du faktisk var glad i både idrett og viking før penger og dette hysteriet kom inn i bildet. Det var jeg. Jeg gikk fast på vikingkamper. Jeg hadde fast sitteplass og kikket på det. Helt til en lørdag jeg plutselig fant ut hvorfor gjør jeg dette. Jeg kunne være sammen med kone mi, jeg kunne stå lepper i hagene. Jeg går hjem, siden jeg ikke vært der. Stavangersk lokalhumor var ikke videre påaktet før Løgnaslaget kom inn i bildet. Og Løgnaslaget bante vel veien for at det skulle bli stuerent å snakke stavangersk i resten av landet. Og Stavanger-ensemblet, som også kom på slutten av 70-tallet, var vel også med på å bidra til å gjøre dette lettere? Ja, jeg tror Stavanger-ensemblet startet. Da fikk liksom hele Norge, de var nødt til å høre stavangersk. Og så prøvde de å lytte til dette for å forstå det. Trega deg igjen, hva det betyr. Vi skal trega deg igjen. Så syntes de det var litt artig å høre på, og ikke minst å se på frottyen. Nå løg jo dette her, nå er jeg en spinngal mann. Så jeg tror nok de hjalp Løgnaslaget sånn sett, og vi førte vel det videre. Per Inge Torkelsen, for 4 år siden så kjøpte du maleriet Sommernatt av Gude for 650 000 kroner. Hvor mye er det verdt i dag? Jeg har ikke anelse. Jeg kjøpte det bildet etter far min var død. Og når vi arvet penger etter han, det var langt ifra det beløpet, men det var en god del. Så da hadde vi allerede hus og hytte og bil, og så tenkte jeg at det er et bilde som farmen hadde syntes var vakkert. Svært bilde, romantisk, fint, flotte stemning med stranden og under Oslofjorden der. Hva det vært i dag, det har jeg ikke anelse om, men det har vel sannsynligvis steg i verdi, vil jeg tro, og de påstår at tilsvarende bilder av Gud har gått for over 1 million i London på Sotsby. Men selvfølgelig kan du også gjerne da få gjennom på 300 000 for det, eller 200 000, la det gå på auksjon. Men tar jo den hele veien i stua over, men jeg synes det er fint. Og jeg ikke minst tenker på farmen hver gang ser det. Det synes jeg er bra. Per Inge, takk for at du tog deg tid til å komme her og snakke med meg i Boprat. Jeg synes det var kjekt, jeg. Får jeg konjak nå? Ja, da får du konjak. Inne har vi et moderne, velutstyrt konferansesenter med lyse, luftige lokaler. Vi har et historisk miljø og en særegen atmosfære. Det vil nok sette en ekstra spiss på selskapet ditt. Jo, dette er litt annerledes. Sola Strand Hotel. I Sverige er det harde tider for bilinspektørene. Har ni hittat något? Nej, vi har inte hittat något. Ja, men ni måste hitta något, Poga. Jag har inte hittat något heller. Ställ dämpan. Jag har checkat varenda jävla del. Oj då. Ja, men det måste ju finnas något fel att hitta. Hitta. Hallå? Nej,
lilla gumman, jag kommer inte hem i natt heller. Jag måste hitta något. Mens dere har sett bokprat, så har jeg funnet hva som skal komme helt til slutt I dag. Og det er jo alltid en reprise, det jo alltid det. Men det har ikke vært presentert I kaffebloggen, står det I kommentarene, så jeg får stole på det, selv om jeg trodde faktisk at det var det. Men det altså fra karnevalet. Det den Shirin Gotte-forestillingen på Alludae. Men først får vi se på været I Stavanger. Der det så dårlig vær at ikke engang hundene ute. Stavanger, the most beautiful city. Her ikke engang hundene ute, etter de en oversendelseskommentar til disse bildene fra Stavanger. Det ser noe skikkelig grått og trist ut. Og så det ikke noe særlig håp for noe bedre vær. Det skal rett nok være bra vær på lørdag da. Men bortsett fra det gode været på lørdag, så skal det slutte å snø I dagesvis og være surt. Huff, huff. Altså nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det den skal! Og det den skal! Den skal folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn at de jobbet under krigen nå for å finne de flere sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fleksen til. Ja, det var vær I Stavanger, det. Før vi går og videre til Alludae, så må jeg bare si at jeg hørte akkurat nyhetene nå om Norges Bank. De ikke snille med oss. Rekt nok så setter de ikke renten ned, men det var det vel ingen som hadde ventet. Vi hadde jo håpet at de skulle sette renten litt opp da, sånn at vi kunne få litt bedre kronekurs. Altså, det noen som sliter med dårlig økonomi, så det vel alle nordmenn som bor I utlandet. Altså, I forhold til for et par år siden så har vi fått vår kjøpekraft redusert med nesten 30% på grunn av Norges Bank og den håpløse kronekursen de genererer med å ikke sette opp renten. Så opp med renten! Dere får ha en riktig god dag. Vi har sikkert rådet salt I grøten I dag også. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, hola amigos. Det karnevalstid her I Merida. Og tradisjonen tror det en Shirin Gotte-forestilling på Café Bar Alludae. Det det jo hvert eneste år, og det har jo vært en tradisjon at vi I ETV Merida har dekket disse forestillingene. Den som var I år var med noen mannfolk som hadde kledd seg ut som damer.
det har vi jo sett før. Vi har alle sammen sett Benestad i Norge kle seg ut som dame, uten at det det morsomste som finnes å se på. Men ok, det var det som var tilbudet denne dagen. Så vi får bare formidle bildene, og så får dere le og kose dere, og de som synes at dette løye. Que pueda que lo
no, que se coma un mojón. Pero escúchame, querido alcalde, para gobernar en mi ciudad no vale solo con tener talante, hay que ser alcalde de verdad. Un alcalde sincero, cumple con las promesas que le ha hecho a su votante. Un alcalde valiente, mira por el trabajo de su pueblo y de su gente. Un alcalde decente, no basta por gastar dinero del contribuyente. Escucha lo que te digo, si tú tienes los cojones de ser un alcalde digno, sal de tu despacho a luchar codo con codo por tu pueblo en la calle. Porque si no, tu mandato será también una mierda como fue con Ángel Valle. Tiene buen pico, hasta eso no olvidemos a nuestro Dani Serrano, el mamá de carnavales que se ponía como un piano. Son dos personajes, la más de humilde, ellos beben contigo un ron con cola, cuatro whisky si se lo piden. Beben ginebra, beben vodka y pin river, y los cabrones en carnavales de vida gastan por ellos como te descuide. Vaya pedazo de cuerpo que me hace este vestidito, yo me pongo así de parte, se me marca el oscurito. Verás tú como al final en carnaval, alguno harto se tiene que columpiar. Se ponen los pantalones así cortitos y repegados. Dicen que son muy modernos, se llaman alternativos, porque se ponen pinillos con los huevillos arremetidos. Además no solo queda ahí la cosa, ellos van enseñando los dos tobillos. Vaya cosa más horrorosa, se ha comprado uno nuestro amigo Luis Valiente y se le marca la cebolleta como la vena, el cuello de chiquetete. Vaya pedazo de cuerpo que me hace este vestidito, yo me pongo así de padre, marcando el culito, será tú como al final en carnaval, a gusto harto se tiene que columpiar. Dice que es lo que queremos, din para mí, din para ti, yo también quiero din, din para ti.
Si le gusta el garrafón, dale, para tener un resacón, dale. Es que defiendo todos los locales, no sé si cree que somos subnormales. Échame eso mismo, si es que da lo mismo, eche lo que eche, seguro que lo vomito. Encima la copa, son 5 con 5. Somos gilipollas, nosotros lo consentimos. Estoy llena ya, me bebío como 10 cubatas. Tengo la vejiga como un globo, necesito ir al baño ya. Me ando, me ando, me ando. Como los borregos nos vamos pa' junta directa pa'l baño. Charcos tan extraños que te ven, traje los bates, tú te pones de puntillas pa' mirar y no mancharte, y ahora vas a chanchorrillo y no hay para limpiarse. Agarra tú la puerta pa' que no se entre nadie, no se puede ni mear. Esto es una porquería, ser un tío es mejor, me han de pie todos los días. Con mi Juan por la noche orina como si fuera la sirenita. ¿Eso cómo se hace? Se levanta el de la cama como los zombies de Walking Dead. Llega al bate, lo palpa, y él con la luz apagada se dispone a mear. Se sienta y dice que se recoge, que su colita cae para adentro. Mira como todo el mundo mira para lado. ¡Claro! ¡Oye! ¡Si no lo habéis hecho! ¡Uno, tres! Vuelvo a la pista para bailar, que estoy ahora más desahogado. Mi cuerpo se pelea con una manguera, suave, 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 suave. Ahora hay una moda que se llama twerking. Se baila con tu cuerpo y moviéndolo siempre. La cabeza abajo, el puro rebomba. Y tira por la borda que ya va medio tomba. Te remoto, te remoto.
Jeg sier så mye at jeg synes ikke dette er det beste jeg har sett eller hørt. Tekstene er jo litt avanserte, så det ikke alltid får med meg av innholdet. Men kostymen liste var jo bare mannfolk i kvinneklær. Akkurat så benes det. Det er ikke særlig morsomt. If you don't have any art, you're pretty much lost. Mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.